så grov at det var ikke nødvendig å bruke flagget på denne gangen. Skal vi se, der stikker vi av gårde. Og det er faktisk nummer 14, Lyde Clemens, som klarte det til å begynne med. Har med seg Rune på ytteren der. Og Rune, han klarer faktisk å peile seg inn på en annen plass. Men altså, Frank Lyde Clemens i tet. Foran Rune Teigen. Får vi se der, Rune. Å, ser ut som Rune er skikkelig tent der nede og prøver å gå forbi på ytteren. Den blir vel litt lang, den reisa der, skulle jeg tro. Og så kommer også Sven-Åge Mailøn. Og der var det vel antageligvis gjort, ja. Det var det. Rune Teigen, så langt, men ikke lenger. Og den kan du takke Sven-Åge Mailøn for. Og så legger Sven-Åge Mailøn seg fint på siden her borte. Og da er det vel egentlig bare for Frank Lyde Clemens å roe det hele ned. Torvidar Haugland er oppe på en annen plass, og Kjell Hansen på en tredje da. Ja vel, Sven-Åge, du sørger i hvert fall for litt dramatikk i dag. Da skal vi vel bare gratulere Frank Lyde Clemens med hitseieren. Og så ser det ut også som om startnummer 41 får litt problemer der. Og da er det Kjell Hansen som stikker av gårde. Og legger beslag på